Det er den som heter ny pakkekontroll her. Samme brukergrensesnitt. Sånn view. Som du kan se, er denne her meget enkel. Hva gjør vi her? Den tar vekk. Pyntet opp litt om ikke blanke her. Blanke kan være greit å ha for liksom å skille mellom koden, men blir det for mye, så får du litt lang kode, ubegrunnet lang kode. Hva er det vi gjør her? Jo, her bruker vi en query. Den queryen setter sammen de sendte og de hentete. Og vi skal ha alle de som ikke er hentet, der hentedatoen er null. Og så er det akkurat samme som før, med datediff. Hvis datoen er større enn det oppgitte tallet, så legges den inn i ikke-hentet-tabell, som nullstilles i starten her. Q-kontroll blir jo da interessant. Hvordan er den laget? Kom vi hit. Der ligger den. Vi går på design view på den. Og hva har vi gjort her? Jo, her har vi plukket frem sendt-tabellen og hentetabellen, og så koblet de sammen på kolinnummer. Vi kan gå og se på hvordan de ser ut. Q-kontroll. Her er de koblet ihop. Kolli 1 fra sendt og hentet, og da har vi fått med datoene. Det som vi egentlig brukte ganske mye krefter på å fikse i sted med den edit, update og hele greien. Så denne gjør det her automatisk. For å vise kan du lage denne her, så sletter jeg de her. Sånn starter du og lager en ny query. Vi kan egentlig gå ut. Ta risken på å delete den. Og så kan vi plukke, vi må gå på create, og så må vi på query design. Og så hva slags tabeller skal vi ha? Vi skal hentet og sendt. Add, close. Så da har vi fått med de to tabellene. Så skal vi koble de sammen. Så vi drar en linje derfra til dit. Fryktelig vanskelig det her. Klikker vi på den nå og spør om join property, så sier han only include rows with the join field from both tables are equal. Vil vi ha det? Nei. Vi vil ha alle rekordene fra sendt vi, og bare de fra hentet, hvor file like. For sendt har jo alt. Hentet har jo bare de som er hentet. Og da får vi, ja, det var sånn så det ut i sted. Vi får den pilen fra sendt til hentet. Da får vi akkurat det vi vil ha. Ja, jeg glemte å legge inn destination til. Hva skal vi ha her? Vi skal kolinnummer. Vi skal ha sendt dato, vi skal hente dato. Bare dra det ned. Og så kan vi ta viewet. Får vi det sånn. Det som vi gjort, vi har koblet sammen de hentet datoene. Kolli 2 fantes i begge filer. Da fikk vi med en sendt dato og en hentet dato. Kolli 1 fantes bare i den ikke hentet, så den har ingen hentet dato, den blir null. Du får ikke noe sammenkobling. Så på en måte kan vi si at her er jo mesteparten av jobben gjort i selve queryen. Jeg har litt lett for å gjøre jobben i programkoden, men en som har vært veldig god med databaser kunne gjort veldig mye med sånne queryer og sette det sammen i en sånn join property. Hvis vi ser på SQL for denne her, så har vi gjort en write join, koblet sammen to tabeller på, og når hentet seg kolinnummer, eller sendt seg kolinnummer. Hvis de ikke hadde med den pilen, begge veier, så ville det vært en ren join. Men det er jo veldig lett å arbeide i det viewet. Dette er også en veldig nyttig ting med Visual Basic Access.
For det her er et veldig bra lageprogram. Du kan sette opp kveria på en fryktelig enkel måte. Kan du si, vel, en som er god å gjøre det, han kan lage en join-setning. Yes. Men nå har jeg bare noen få verdier, men noen ganger i disse tabellene jeg lager for industrien, så kan det være 10 og 20 elementer. Og da trykker jeg bare Ctrl A her, så drar jeg alle inn hit, så har jeg fått 20 elementer skrevet inn på et tidel sekund. Så det er veldig effektivt. Det er ikke bare det at det hjelper deg med SQL-setningene, men det er veldig effektivt å bruke. Jeg er veldig glad i denne, sparer meg for mye tid. Ja? Hvordan skal du gjøre den koblingen med det valget? Du bare, jeg kan gjøre det en gang til. Du bare drar derfra til dit. Ja, og så dobbeltklikket, og så fikk du noe... Ja, så høyreklikket jeg. Og så får jeg join properties. Og så fant jeg ut at jeg vil ha alle rekordene fra sendte, ja. Og only those records from hentet ved det joint fiends og equal. Ok. Det her er ikke dumt, altså. Det her er ikke bare til hjelp for de som ikke er gode i SQL, men det er også utrolig effektivt. For du gjør store spørringer med veldig lite arbeid. Hva skal vi kalle den? Jeg pleier å kalle QQ. Sendt, hentet. Det er det vi egentlig har gjort her. Koble sammen de to. Ok. Ferdig med den. Kan vi se på koden igjen? Og ned i design. Her irriterer meg at den kodegreien er borte. Det var fordi at jeg må på Home. Hvorfor ikke se kodefeltet her? Jeg må lage det som går på den Properties. Skal vi se hvordan her fungerer da? Altså det han gjør da, er at han sier hent de som henter data like is null. Og hvis vi ser på queryen på nytt igjen, det er altså den og den og den og den og den som vi hentet frem, og de legger vi den inn i den ikke hentet tabell. Så enkelt er det. Hvis de blir sendt det riktige antall dager før. Ideen er at de vil ikke ha med ting vi nettopp har sendt, som åpenbart ikke skal være hentet, så du oppgir denne dagsekvensen. Så vi kan kjøre det her, vi kan... dumme programmet, skal vi se der. At 9. Altså, vi er jo bare 400 dager, vi sa. Nå får vi bare de som har ikke hentet. Så sammenligner vi, den her ble sendt 10.8.2013, og i dag er det 8.10.2014. Hvor mange dager mellom de to datoene? Det er 424. Og 424 er større enn det antall på 400 vi oppgav. Derfor så legger vi den inn i ikke hentet. Kolinummer. Neste, sendt 11.8. Da er det 423 dager. Den blir sendt 22.8. Da er det 412 dager. Legges inn. Den blir sendt 14.9. Da er det 389 dager, og det er ikke større enn 400, så den blir ikke lagt inn. Så det her funker ganske lett. Og her har det ikke noe subform. Så da har vi løst det her på tre forskjellige måter. Query med join, så kobler sammen det vi vil koble sammen.
Vi har løst det ved å gå gjennom de to tabellene i parallell. Mest effektiv løsning, men selvfølgelig du får ikke noe gevinst før du begynner med virkelig store tabeller. Og så har vi den litt enkle og dumme, som gjorde et oppslag i hentetabellen for hver eneste post vi hadde sendt ut. Kort og godt. Er det noen spørsmål til det her? Ja? Det eneste som jeg kan tenke meg å gå gjennom, var den funksjonen igjen, Ja, funksjonen som vi laget. Ja, bare for å debugge gjennom den en gang. Ja, på all del. Det var i pakkekontroll oppslag, var ikke det? Jo. Dette med subformer, det er greit. Veldig nytt. Jeg tenkte jeg kunne ta med på mandag og vise litt hva jeg bruker subform til i virkeligheten. Må jeg ta det med på en bærbar PC. Ok. Hentet. Vi skal se først på hva den brukes. Jeg tror jeg skal kjøre programmet. Eller vi kan stoppe der. Og så skal vi se akkurat hvordan den fungerer, den her. Her kaller vi hentet. Visual Basic forventer et boolsk uttrykk her. Hva er et boolsk uttrykk? Det er et som returnerer true eller false. Det kan være en A større enn B. Det er et boolsk uttrykk for det returnerer true eller false. A lik B. Det er et boolsk uttrykk. X. If X er et boolsk uttrykk hvis X er en boolsk variabel. Det går også med inntekker som vi så. Hentet er en funksjon som returnerer true-false, og altså så returnerer hentet en boolsk verdi, så det er da en del av et boolsk uttrykk. Når vi kaller det, så her er et kall på hentet. Første parameter er collinummer, som har verdien 1 her. Andre parameter er dato, som ikke har noen verdi i det hele tatt. Når jeg trykker F8 nå, så blir kontroll overført til den funksjonen. Nummer får verdien 1. Den første parameteren, det er parameterrekkefølgen her. 1, 2, det er veldig viktig. Jeg kan ikke bytte om de her. Den første får verdien 1. Hentet dato er fortsatt en udefinert dato. Nummer er en inngående parameter by valg. Da sier Visual Basic, aha, jeg må opprette en lagerlokasjon som jeg kan legge nummer i. Og i den legger jeg inn verdien 1. Ja? Og den skal ikke returneres? Nei. Den skal kun brukes inn i funksjonen? Ja, altså du klarer ikke å returnere den her, for det at du får ikke, den kan ikke returnere noen verdi. Så nummer får en egen lagerlokasjon og legger 1 inn. Hentet at du får ingen lagerlokasjon. Hvorfor ikke det? Jo, for det er bare ref. Ja, men vi må jo ha plass til å lage datoen et eller annet sted. Yes, men det er den datoen der som nå brukes. Den lagerlokasjonen for den datoen, det er den vi snakker om nå. Så alt det gjør med dato inni her, vil endre den datoen. Ok, vi går ned hit. Går gjennom hele hentet, leter etter kolli nummer 1. Finner ikke det, returnerer hentet lik false. Gå ut, hentet har nå verdien false. Den er false, vi gjør ikke det som står inne her. Vi flytter til neste. Nå har vi kolli nummer 2, og som vi husker så fantes jo kolli nummer 2. Akkurat det samme. Vi går over hit, nummer blir opprettet på nytt for verdien 2. Vi plukker ut den som er 2, den er hentet, og vi legger 12.8.2013 inn i hentetato. Og hva er hentetato? Jo, det er egentlig den datoen der, for de to er koblet sammen med byref. Så hvis jeg gjør den setningen, så er den datoen fått ny verdi. For det er samme dato vi snakker om. Dette er egentlig bare et alias for den. Så byref, så over, jeg tenker alltid sånn, at jeg overfører navnet. Jeg overfører navnet dato, dato og hentetato, nå er det samme. Alt du gjør med dato eller hentetato,
få betydning for dato. Nå ser vi hentet litt tru, gå ut her, kommer tilbake og hentet et tru, gå inn hit. Nå har altså datoverdi. Ser jeg nå vil jeg editere dette datasettet, jeg vil legge inn en ny verdi for hentet dato, her, og så vil jeg update det. Ja. Men hva med tru og false nå da, når jeg henter dato er satt den 12. som du hadde nå? Ja. Vi er ferdige med det nå. Altså her fikk vi en verdi, tru, da gikk vi inn hit. Ja, riktig. Altså det som skjer er at et subrutinekall, eller et funksjonskall, det overfører kontroll herfra til der vi har deklarert hentet. Så gjøres det her, så går han ut igjen, og det er alt som blir lagret her, nummer, string SQL, standardsett, når vi går ut, blir nullstilt og gitt tilbake til systemet. Det er lagerlokasjoner systemet kan bruke om igjen. Hentet da trenger ikke gjøre noe mer, for den er definert utenfor. Så vi kaller den om igjen, men hvert nytt kall er noen helt nye ting, det er ingen hukommelse igjen, inni denne her på hva som skjedde. Hvis vi vil ha hukommelse, det hender jo det, da må vi deklarere variabler her oppe, og så bruke de her. For hentet husker ingenting. Ingenting som skjer inni her vil bli husket etter vi har gått ut. Men, som sagt, jeg kan jo da oppdatere filer, tabeller, jeg kan oppdatere variabler som er deklinert her oppe, som er synlige hele tiden, eller variabler som jeg har fått overført som referanse. Så vi går videre her. Move next. Nå har vi kommet til kolli nummer 3. Gå inn hit. Leter etter kolli nummer 3. Finner det ikke. Returnerer hentet lik false. Den er false. Gjør ingenting. Gå ut. Henter neste, som er kolli nummer 4. Den finner vi, så vidt jeg husker. Yes. Hentet data 27.8. For tru. Kommer ut hit, går inn her, henter dato 27.8. Det er, altså jeg vil si, det som er vanskelig med programmering, sånn som vi holder på med her, det er dette her med disse parametrene. Det er nok det som er mest krevende. Å holde orden på sånn overføring til funksjoner og prosedyrer. Men til gjengjeld er det veldig viktig, for vi forenkler programmene dramatisk med å lage sånne funksjoner. Dere så jo hvor lett det programmet her ble når jeg laget den funksjonen. Jeg overfører alt som har med å finne ut om denne henter eller ikke, overfører jeg til denne funksjonen. Det blir en deloppgave til denne funksjonen. Finn ut om det er hentet, det gjør du. Jeg gidder ikke gjøre det her. Så da kan du av og til så lage hele dette programmet her først, så programmerer jeg funksjonene, og av og til så programmerer jeg de funksjonene først. Alt dette sånn. Men poenget er at denne delen her blir jo noe utrolig enkelt. Det er jo det som er hele koden i programmet. Fordi vi har en funksjon som gjør en del jobb. Så funksjoner er også en nyttig måte å strukturere programmer på. Det er jo litt det samme som du skal gjøre en jobb, og så overlater du en deljobb til en annen person. Det er litt sånn som en funksjon fungerer. Denne deloppgaven her tar du deg av. Kom tilbake med svaret når du har det. Subform. I det her så hadde vi vel et subform. Det hadde ikke vi det andre. Men som dere så var det ganske lett å lage. Og du bruker den wizarden som hjelper deg et godt stykke på vei til å lage sånne subformer. Hvis du i subformen, det var ikke aktuelt her, men hvis jeg peker på den, går på formet, og så thank you.
fjernet den muligheten. Format data event order all. Det var at i min versjon av Visual Basic kan jeg ha record selector, men kanskje vi må ha det der da. Du har mulighet til å ha record selector på det her. Hvorfor får jeg ikke lov til det? Ja. Men jeg har lyst til å slå det på igjen. Men det må jo være mulig da. Alle vil turn off. Ja, det er det jeg har gjort hele tiden. Disable, for det er vanligvis ikke, nei, det var ikke mye hjelp i den der. The form properties change the event of record selector from true to false. Ja, det var ikke så mye opplysning. Altså, jeg går på subformen min her. Så lager jeg en ny subform da. Glem den, den. Lager en subform her også da. Har jeg kuttet den der. Det var den. Nei. Det var litt rart. Altså record selector er veldig kjekt å ha da, for da kan du slette ting i, hva det vil vise, kan du kan slette ting i subformen. Men det ser ikke ut som subformer har detail det kanskje da? Nei. Ja, en et mulig med, skal vi se. Hvis vi sier... Ja, nå blir jeg litt forvirret, jeg. For jeg har lyst til å gjøre masse med en superform som jeg ikke får lov å gjøre her. Det står ikke en superform, den strykte av pila til høyre. Så tar du form. Ah. Ok, så du måtte... Men nå er vi på hele formen, ikke ved deg? Derfor når planen oppgave er 7, så sier du at vi skal bruke subform, og da måtte jeg liksom trykke på subformen, og så trykke på form der. Og da fikk jeg fikse på noen måte. Vi kan selvfølgelig bare se hva som skjer nå. Så vi går i... Ja, da fikk jeg record selector. Helt rett, det var bra det, for det her har jeg ikke klart å finne ut av selv, altså, tror jeg. Ja, nettopp. Fordi at det er sånn som det er i 2003-versjonen, når du klikker på den, så står det ikke hente subform 1, og så har du alle form-mulighetene. Så du må altså gå på form her. Ok.
det er det de skiller mellom hva som har med skjema inni der å gjøre. Men når jeg har sagt at jeg skal ha som sånn single form, eller du velger continuous form, så er det veldig rart at du må gå over til den form. Ok, så den er definert som subform og form den da. Detail er detail-del av den, men det var jo greit. Men det var det at jeg, da får ikke mer form property, nei. Det var godt, så da kan vi gå tilbake til den andre. Og så kan vi vise hva vi legger inn den. Klikke der. Så klikke på form. Det høres veldig galt, for nå tror jeg at jeg er ute i formen her. Og så si at jeg skal record select på. Hvem er det? Nei, jeg fikk ikke record select nå heller. Men jeg fikk det på store formen. Så jeg tror ikke han helt vet hva han holder på med her, altså. Skal vi se. Nå er jeg i hvert fall ut. Nei, jeg tror vi får formen da. At det er pakkekontroll single form. Skal ikke ha record selector. Ta vekk scrollbar så vi vet at vi har den der. Og record selector skal vekk. Okay. Det var selve formen. Utenfor fortsatt record selector. Nei, det er navigation button. Det skal vi se. Det sa jeg ikke. Vi klikker der. For formen. Vi skal ta vekk navigation button. Og det var det. Nei, jeg skal vekk også. Da fikk vi vekk alt det der. Det var hele formen. Jeg tror jeg begynner å forstå hvordan det her virker nå i denne nye versjonen. Hvis jeg velger form her ute, så får jeg hele ytre formen. Men jeg tror jeg må klikke form der. Der. Så kan jeg klikke ved siden av her. Nå tror jeg ja, nå kan jeg sette på record selector. Yes. Og da fikk vi den. Derfor kan du slette her. Riktig. Så poenget er, men du var inne på, du har jo hatt løsningen her, det var godt. Altså hvis du her velger form, så er det den ytre formen. Hvis du velger subform, så er det subformen. Men da får du ikke opp det som har med den formen som er inne her, så du må klikke der. Da får du denne her som en form. Ja. Jeg synes det var litt forvirrende, fordi at, men de skiller altså subformegenskapene, som er egenskapene til boksen rundt, fra egenskapene til den formen som ligger inne i. Nei, det er akkurat når vi holder på med programmering, så har vi en del sånne tekniske ting. Og så slår jeg opp på nettet som jeg gjorde nå. Altså, hvis du søker på VBA subform, så får du all verden dritt. Men jeg skriver Microsoft, eller jeg har en link til Microsoft. Så håper jeg at jeg får Microsoft sin egen offisielle side, ikke den der. Microsofts informasjon er kort, konsis, kanskje litt vanskelig å forstå, men du har all informasjon der. Alt det andre fra disse Tech Report og Tech Republic og sånne ting, det er litt mye visvas. Så jeg synes jo kanskje at det er fordel å gå på Microsoft.com og så søke der. Det er det jeg gjør til vanlig. Yes. Ja. Ja, men laget ikke vi det bare sammen med noe annet? Jeg tror du lagde det som en egen fil, da, men jeg vet ikke om, jeg trodde kanskje du la ut den igjen, men vi skal se oppgaver. Jeg bare lurer på hva vi holdt på, jeg tror jeg la det inn for noe, ikke sammen med matteprogrammet, var det det? Nei, jeg tror jeg la inn det sammen med en løsning, jeg.
Jeg skal finne det, og så skal jeg legge det ut på et fornuftig sted. Det blir gjemt et eller annet sted. Nei, det var ikke det. Nei. Jeg husker det da. Jeg skal finne det, og så legge det ut. Ja. På et eget sted. Mm. Og så var det date, når du skulle, i den siste obligen på øvelse 7. Så jeg tror han sendte noe på Facebook, vedrørende det, men det var du skulle ha en oversikt over antall dager. Øving 7. Den, du kan ha god tid på den da. Ja, det var bare det at det var litt... Her skal ikke du bruke noe date. Bare øvingslæren nevnte kanskje det at du kunne bruke date, men jeg ser ikke noe... Nei, for at jeg forstod sånn at du skulle ha en oversikt over noen dager også. Ja, men altså, hør her. Du har data om alle flightene her hver eneste dag i hele året. Det flyet går hver dag. Med antall passasjerer. Det eneste problemet her da, det er at de definerer en periode. Hva en periode er? De har et navn, høstferie. Hva er en periode? I tillegg til navn så har de en fra og med dato og en til og med dato. Hvis de sier, jeg vil vite hvor mange som reiste i høstferien, da skal du summere opp, gå gjennom hele den tabellen, plukke ut de flightene som gikk i høstferien, og det er greit. Det er de som har en dato som er større eller lik den fra datoen, og mindre eller lik til datoen. Da skal du summere opp antall passasjerer, sånn. Veldig enkel sum-funksjon. Gjennomsnitt passasjerantall for perioden. Ok, hvor mange dager har perioden? Det teller du opp. Du kan selvfølgelig da regne dager fra til, og da kan du bruke date diff, som jeg brukte i sted. Men da går det ut for at vi kan jo gå ut for at det er en flight hver dag, men i og med at du går gjennom, så vil jeg tatt opp rekorder. Så hvis det er 7 rekorder i høstferien, så deler du på 7 for å få gjennomsnittet. Beleggsprosent, den er grei. Ja, og så står det, resultat skal vises for hver ukedag, mandag til søndag. Ja, det er bare for å komplisere litt. Du skal ha summen. Ok. La oss si at høstferien er ikke så veldig aktuelt å ta fra mandag til. Men de kan gå til henne der også, men si at de tar for høsten. For hver søndag skal du telle opp i en egen klasse. For hver mandag i en egen klasse. Så du må lage et R-gei med 7 dager. En for søndag, en for mandag, en for tirsdag. Og så må du vite, er det, hva slags dag er det? Og da bruker du weekday-funksjonen. Putter inn en dato, så vidt jeg husker, og ut får du en ukedag. Vi finner den her. Ja, det er samme i Excel da. Ja, date in quotation marks, eller som en serial number, returns a number from 1 Monday to 7 Sunday. Litt avhengig av hva return value er. Standard er at første dag er søndag, men det er jo samme for dere. Så det du må gjøre, du må lage et rei, 1-7, så må du finne ut hva slags dag det er, og hvis det er søndag sånn som her, så vil den returnere 1, og da oppdaterer du rei 1, legger på antall passasjerer der. Jeg kan si litt mer om det på mandag. Så hvis jeg skulle gi en sånn skisse til det her, vi får overtid det her da, men det går bra, vi har jo kuttet et kvarter i dag, så
select stjerne from, hva heter denne filen? Ja. Passasjerfilen og sånt. Og så ser vi et eller annet sted nedi her, så har vi en do while not end of file. Greit. If, ja, så her må vi finne ut fra dato og til dato settes ut fra valg av periode. Så hvis de sier høst, så henter dere frem fra og til fra tabell høst for to datoer. If denne datoen fra passasjerfilen er større eller lik fra dato, og denne datoen fra passasjerfilen er mindre eller lik til dato, den. Du kan også legge det inn i select statementet her, men det gjør ikke vi. Det er enklere å gjøre det her. Det er litt tungt å operere med datoer i SQL-setninger. Så hvis du ikke vil det, så legger jeg det inn her. And if. Her har vi nå funnet ut at dette er data som interesserer oss. Det er på høsten. Og da ser vi at vi har et array borti her, som heter dag, som går fra 1 til 7. Nei, vi kan ha 1 til 7. Og så ser vi her, dag er lik weekday. Jeg tror vi kan bare føre dato rett inn, sånn altså. Hva er dato? Jo, det er datoen. Og så ser vi da at antall passasjer på denne dagen er lik antall pass på denne dagen pluss det antall vi har fra fil. Og så videre. Og så må du ta sum ant pass er lik sum ant pass pluss antall. Altså, vi skal jo ha hele summen i hele perioden, men også på hver dag. Så her får du antall passasjerer per ukedag, mandag, tirsdag og så videre, søndag som første dag, hvis vi ikke gjør noe mikmak her på weekday. Og her får du summen. Og alt det andre med beleggsprosent er jo samme greier. Så når du har gjort det her, og kommet ferdig med å gå ned filen, så kan du inn i R-ID, så ser du hvor mange som reiste på søndag, hvor mange som reiste på mandag, og hvor mange som reiste totalt. Hvis dere synes det er komplisert, så vil jeg gi blaffen i de andre spørsmålene, og kun gått på antall passasjer først, og så fått det til virke der, og så er det andre jeg lett legger på etterpå. Husk å nullstille disse tingene her på forhånd. Så ideen er, vi leser hele passasjerfilen vår, 365 rekord for et helt år. Vi ber kunden velge en periode fra listen over definerte perioder i en komboboks. Vi leter frem og får en fra- og meddato for perioden, og en til- og meddato. Vi går gjennom hele skiten, og så ser vi hvis datoen for dette innslaget, denne tabellinnslaget, er større enn lik fra og mindre enn lik til, da er det inne i perioden, og så teller vi opp. Men vi kan snakke mer om det her på mandag, for da har vi mer tid. Dere har jo en hel uke til på den her. Og send meg mail eller noe.